Ja, hei alle sammen, og velkommen til dette frokostmøtet om science fiction I byggebransjen. Neida, heter vel kanskje kunstig intelligens og eksponentiell datakraft, men for noen vil dette kanskje virke litt som science fiction. Først litt om meg. Jeg heter Håkon Reisvang. Jeg utdannet sivilingeniørbygg fra Gjøvik og Narvik, og har de siste 5 årene jobbet som prosjektleder på byggherresiden av byggebransjen. Men nå har jeg startet mitt eget konsulentfirma, I4 Technology, som skal hjelpe norske aktører I byggebransjen med å jobbe med å implementere teknologi på riktig måte, slik at vi kan bygge norske byer smartere, grønnere og vakrere. Den hang litt, den her, skjønner du. På en mer effektiv måte. Fra Narvik har jeg en master I integrert bygningsteknologi, som jeg kom på her om dagen, og nå integrerer jeg jo da teknologi I byggebransjen, så det gir jo mye mening. Det jeg skal snakke om I dag, det kommer til å påvirke dere alle. Så hva var det egentlig som fikk meg til å begynne med dette? Ganske tilfeldig egentlig. Var litt interessert I dette med kunstig intelligens, så I fjor høst begynte jeg å søke på AI plus construction på internettet, og det sluttet jeg vel egentlig aldri med. Veldig interessant. Jeg startet jo med å kartlegge liksom alle disse teknologiske verktøyene som kommer til byggebransjen. Men det som var litt av problemet at alle disse verktøyene bygger på datakraft og informasjonsteknologi. Jeg ikke utdannet I, så jeg bestemte meg rett og slett for å videreutdanne meg selv på egenhånd. Og etter hvert så kom jo denne overskriften I Teknisk Ukeblad. Tenkte jo med en gang bare mobba oss fordi det her Trump har tjent pengene sine, men... Ved nærmere tid så var det på grunn av implementeringsproblemer da. Så jeg bestemte meg rett og slett for å slutte jobben, starte eget firma og dedikere så å si all min tid på å gå I dybden og lære meg så mye som mulig om den underliggende teknologien som gir oss alle disse verktøyene og virkelig forstå hvordan digital utvikling fungerer. Og dette utviklet seg til litt av et kaninhøl. Jeg kan se noen av temaene jeg har brukt tid på å studere. Men dette har jo da gitt meg noen verdifulle innsikter som jeg ønsker å dele med dere I dag. Og for å tydeliggjøre at byggebransjen trenger et løft, har jeg inkludert denne grafen for å illustrere effekten av digitalisering I andre bransjer kontra vår egen. Og vi har jo ikke klart å oppnå I nærheten av samme effekt som andre bransjer, og har rett og slett ikke sett en produktivitetsøkning på over 30 år. Hele min livstid. Men industri 4-teknologi har da potensialet til å endre dette. Så hva industri 4-teknologi? Vi har jo tidligere hatt 3 industrielle revolusjoner. Først damp, så elektrisitet, og så datamaskiner. Og nå en slags konvergering av forskjellige eksponentielle teknologier. Og av de mest interessante industri 4-teknologiene som kommer til å påvirke oss I byggebransjen, har vi IoT, Internet of Things, Cloud Computing, kunstig intelligens og robotics. Derunder da selvkjørende droner, selvkjørende anleggsmaskiner, denne mekaniske robotarmen og 3D-printing. Disse teknologiene her har potensialet til å forvandle byggebransjen fra en tradisjonell bransje til en avansert bransje. Men hvorfor? Hvorfor skal vi gjøre dette? Industri 4 har jo et enormt potensiale, og FN har jo satt seg følgende mål for en bærekraft de neste 15 årene. Og byggebransjen må ta sin del av ansvaret her. Og vi ivaretar jo dette ansvaret I digitalt veikart. Kjenner dere til den? Den jo basert på England sin Construction 2025, som kom I 2013, og setter følgende mål. Innen 2025 skal vi ha redusert kostnadene med en tredjedel, 50% raskere levering, 50% mindre utslipp og 50% øking I eksport. Og for å få til dette så har vi noen produkter og muliggjørere som må på plass. Og den mest fundamentale av disse, etter min mening, dette med å få på plass en felles digital plattform for byggebransjen. Så vi kan bruke som et slags system som mottakelig for integrering av nye og verdiskapende teknologier. Kompetanseutvikling vil også være rimelig nødvendig for at vi skal kunne gå fra en tradisjonell til en avansert bransje. Dette kommer jeg tilbake til, men først skal vi gå gjennom agenda for dagen. Først skal jeg snakke litt om energi, primært solcelle. Den delen blir ganske kort, men veldig viktig. Deretter kommer vi til digitalisering og teknologiforståelse.
den delen kan være litt tung, så da gjelder det å følge med. Deretter blir det gøy. Da skal vi gå gjennom en masse verdiskapende produkter og verktøy som kommer til byggebransjen, før vi til slutt skal snakke om hvordan vi skal implementere de på riktig måte. Masse å gå gjennom, så spørsmål må vi ta til slutt for å få kabalen til å gå opp. Høres det bra ut? Bra. Men aller først må vi snakke litt om jobber. Jeg har jo vært på en god del digitaliseringskonferanser den siste tiden, og det mye entusiasme, men det veldig få som snakker om dette med jobbfrafall til automasjon. Og jeg vil anbefale alle å se den videoen her. Det er en viktig, vi har ikke tid til det i dag. Dette er en viktig video for å forstå alvorlig teknologisk utvikling har på jobbsituasjonen. Hoppet over en liten greie der. Det er jo stipulert at det kommer til å forsvinne opp imot 800 millioner jobber i løpet av de neste 10 årene. Så se den videoen der. Jeg legger også ved denne videoen om Universal Basic Income, som blant annet Elon Musk mener er eneste løsning på problemet. Hva skjer når alle taxisjåførene mister jobben samtidig? Vi må planlegge. Og i byggebransjen kommer vi også definitivt til å bli påvirket av dette. Utenlandsk arbeidskraft ser jo ut til å bli det første offeret for robotteknologi i byggebransjen, mens på administrasjonssiden vil disse mellomledelsesjobbene som baserer seg mest på befaringer og rapporteringer forsvinne. Samt at behovet for enkle ingeniørjobber vil reduseres i form av generativt design, som er noe vi skal snakke om litt senere. Uansett, farlig å dysne dette nå, så jeg vil heller risikere å fremstå som en pessimist enn en entusiastisk struts med hodet i jorda. Men jeg er jo på ingen måte pessimist, det er jo vi som skal bygge dette smarte samfunnet, ikke sant? Og vi har en vanvittig stor oppgave foran oss før alle disse jobbene eventuelt forsvinner. Så i stedet for å nøle med implementering på grunn av frykt for jobbfrafall, må vi fokusere på dette med kompetanseutvikling. Teknologisk utvikling er virkelig en bølge som ikke kan stoppes, så det smarte valget vil være å kompetanseutvikle seg selv til å kunne være med og bidra videre. Så når arbeidsoppgavene dine eventuelt overtas av en robot eller kunstig intelligens i fremtiden, kan du ta steget opp i en mer krevende, mer givende og mer verdiskapende jobb. Hvis ikke er jeg svært redd for at bransjen vår kommer til å domineres av IT-folk i løpet av en 10 års tid. Her har jeg lagt inn en illustrasjon av hvordan denne smarte verden vil se ut. For å få den til å fungere trenger vi 5G. Det er bestående av flere kompliserte teknologier vi ikke har tid til å gå gjennom i dag. Men jeg legger ved denne videoen hvis noen er interesserte i å kompetanseutvikle seg selv i ettertid. Presentasjonen som ligger på nett inneholder faktisk mange korte utdanningsvideoer dere kan se i ettertid. Om en stigende befolkningsvekst satt til å nå 10 milliarder innen 2050, vil jo havet, som dekker 70% av jordas overflate, kanskje være et naturlig sted å kolonisere. Og det finnes flere prosjekter som er i mulighetsstudien for noe som kalles ocean scrapers, eller sjøskraper om du vil. Fantastisk interessant. Jeg har lagt inn en video The B1M har laget om dette konseptet. The B1M er jo en fantastisk YouTube-kanal som gjør en skikkelig innsats for å fremme byggebransjen gjennom informasjonsspredning. Og sjøskraper gir jo da muligheten for nye typer jobber og spesialiseringer innenfor byggebransjen. Men hvis du skal holde deg til land, finnes det mange forskjellige skyskraperkonsepter. Du har jo denne flotte skyskraperen fra Hongkong. Neida, det er en animasjon fra The Rock sin siste film. Men det finnes mange kule konsepter man kan utvikle, og med ny teknologi vil det bli enklere og billigere å sette opp slike imponerende konstruksjoner. Og når vi er inne på dette med spennende prosjekter, er det vel få som oppnår potensialet som Hyperloop har. Dette kartet av hele verden er jo selvfølgelig ikke noe som er bestemt, men det er et vanskelig kart å glemme når man først har sett det. Så poenget jeg ønsker å drive fram her er at hvis du er en drevet person som er interessert i det du jobber med, og jobber med å fremme byggebransjen, så vil ikke jobben din være i fare. Vi trenger deg. Byråkrater og kaffekoppkoordinatorer derimot vil gå en usikker fremtid i møte. Sånn, da er vi egentlig ferdig med introduksjonen. Den var litt lang, men vi kan nå begynne å snakke om disse to hoveddriverne som driver industri 4-teknologi fremover.
nemlig energi og datakraft. Vi skal som sagt først snakke litt om energi, ren energi. Den delen blir ganske kort, men veldig viktig, før vi deretter skal gå I dybden på dette med datakraft og informasjonsteknologi. Solcellteknologi holder jo et enormt potensiale for framtiden, og en verden som har tatt skade av global oppvarmingfornektelse, passer jo veldig godt at ren energi nå begynner å bli kostnadseffektiv. Og I henhold til ekspertene kommer solcellteknologi til å bli så kostnadseffektiv at den kommer til å utkonkurrere alle andre energikilder for å dekke hele klodens energibehov innen 2030. For å være helt ærlig, så rangerer stipulatene mellom 2030 og 2045, men når vi først kommer dit, så vil vi bare utnytte en tiendedel av 1% av den tilgjengelige solenergien vi får. Ja, her ser du jo prisutviklingen. Så ja, jeg veldig entusiastisk når du kommer til framtidens energisituasjon. Men vi må slutte å bli slått av svenskene. Jeg tenkte jeg også skulle ta med en slide med Otovo, som et godt eksempel på dagens tema, I og med at de bruker noe vi skal snakke om I dag. Maskinlæring for å gjøre det ekstremt enkelt for forbrukerne å bestille solceller til sitt tak. Du kan bare taste inn adressen her, så har du regnestykket klart, inkludert støtteordninger og alt mulig. Veldig bra. Men når solen ikke skinner, trenger vi jo batterier, og her ser dere Tesla, som nå har begynt å satse på bygninger. Framtidens hus kommer jo til å ha flere batterier, og effektiviteten og prisene på disse har I forhold til solceller kanskje utviklet seg litt sakte. Men siden introduksjonen av elbilen har jo utviklingen begynt å ta seg opp. Dette jo et marked I ekstrem vekst, og med et marked I vekst kommer jo investeringene som med på å bidra til å drive teknologien fremover. Og Tesla har jo da begynt å bygge sånne gigafactories, som dere ser bildet av her, for batteriproduksjon. Det vel en som bygget, og tre eller fire som I prosjekteringsfasen, hvis jeg ikke tar helt feil. Og dette vil jo da ha en meget positiv effekt for akselerasjonen til utviklingen av batteriteknologi. Slik at denne teknologien kan begynne å kopiere til andre eksponentielle teknologier, som for eksempel det digitale kamera, som blitt 5 milliarder ganger bedre på 40 år. Altså, Kodak moment jo noe man sier når man skal ta bilde, men det også noe man kan si når man misforstår utviklingspotensialet til sin egen oppfinnelse, mister hele markedet og går konkurs. Så ikke vær byggebransjens Kodak, av dere. Lagring har jo blitt 90 millioner ganger bedre, og integrerte kretser eller datachips som CPU-en, jeg har skrudd fra hverandre datamaskinen for å undersøke dette her, altså. Har blitt 600 milliarder ganger bedre. Og jeg skal nå snakke litt om hvordan denne utviklingen skjer, og deretter bruke CPU-utvikling som eksempel. Siden effekten av digitalisering kommer jo I faser. Det starter jo med at vi digitaliserer teknologien, eller at vi konverterer da, fra analoge til digitale data, før teknologien går inn I en slags treg eksponentiell vekst. Altså doblinger fra 0,01 til 0,02 til 0,04 kan jo virke veldig tregt hvis intervallene på 2 år. Så det jo der pessimisten kommer fram. Altså eksponentiell vekst tar seg virkelig ikke opp før det bryter den hele nummeren. Altså 2 blir jo raskt til 32 som blir til 32.000, ikke sant? Og teknologien har blitt disruptive. Disruption noe vi hører mye om dagen, og det jo rett og slett når det eksisterende markedet for en produkt eller tjeneste endres når den nye teknologien blir kostnadseffektiv nok. Videre fjernes jo separate fysiske produkter fra ligningen. I den her så har vi jo internett, TV, radio, GPS, alt mulig rart, ikke sant? Og etter hvert som teknologien blir billigere og billigere, og til slutt da helt demokratisert. Ikke sant? Smarttelefonene kom jo rundt 2008, og nå sender vi jo billigversjoner av de nesten gratis til Afrika. Dette konseptet her utviklet av en som heter Peter Diamantis, som basert det på Ray Kurzweil, sin Law of Accelerating Returns, som beskriver eksponentiell utvikling. Og Ray Kurzweil jo kjent som verdens mest fremste futurist. Han skrev jo The Age of Spiritual Machines I 1999, der han gjorde 143 prediksjoner om framtiden. Og I 2009 så hadde han rett og slett en treffprosent på 86%. Det helt ekstremt imponerende, så han burde vi høre på.
Og Moores lov jo et perfekt eksempel på dette. Moores lov brukes jo litt sånn løst og fast om teknologisk utvikling, men stammer originalt fra at Gordon Moore, en av Intel sine grunnleggere, fastslo at antall transistorer i en integrert krets, datamaskinens hjerne altså, CPU-en, kommer til å doble seg cirka annet hvert år, som i praksis betyr at datamaskinene blir dobbelt så kraftige annet hvert år. Og Ray Kurzweil drar jo da Moores lov videre i sin Law of Accelerating Returns, og sier at all informasjonsteknologi vil utvikle seg eksponentielt, fordi det vil komme nye teknologier når den eksisterende, dominerende informasjonsteknologien utlever sitt potensiale. Og Moores lov for CPU-er erfarte jo nettopp dette i perioden fra 2011 til 2015, som var en periode hvor CPU-ytelsen ikke levde opp til forventningene. Og grunnen til dette jo nettopp at det klin umulig å bygge transistorer mindre enn 5 nanometer uten å få alvorlige problemer med varme og kvantefysikk. Quantum tunneling for å være eksakt. Og ettersom vi nærmer oss denne grensen, går utviklingen da saktere og saktere, og nå har de beste CPU-ene transistordiameter på 10 nanometer, og disse Moores law-doblingene har sluttet. Og våre beste CPU-er i dag har vi jo gått over 20 milliarder transistorer integrert. Men Moores law har nådd maksimumspotensialet, eller slutten på S-en, for silikonbasert CPU-teknologi, men ikke for informasjonsteknologi. Eksponentielle teknologier har nemlig et maksimumspotensiale hvor grafen for utviklingen ligner på en S. Og det behøves en ny informasjonsteknologi for å drive Moores law videre. Og da har vi fått noe som heter GPU-akselerert datakraft. GPU-akselerert datakraft den nye dominerende informasjonsteknologien. Det vil komme flere informasjonsteknologier eller S-kurver etter hvert. Det finnes jo flere lovende teknologier som quantum computing, grafen i stedet for silikonchips. Grafen en mye bedre halvleder enn silikon. Men vi har litt problemer med å masseprodusere det. Men det skjer jo ting i disse innovative tider vi lever i dag. Vi kan også begynne å bygge disse i tre dimensjoner, gå over til molekyltransistorer eller biologiske løsninger som DNA-computing for lagring. Men disse teknologiene enda i forskningsfasen, så for nå det GPU-akselerert datakraft som dominerer. Det finnes også andre måter å akselerere datakraft på, jeg legger en video av det, men det GPU som dominerer. Så et grafikkort da, eller en GPU, jo da en prosessor som kan utføre parallelle utregninger for å behandle, projisere og rendere geometriske 3D-data til for eksempel spill eller grafiske simuleringsprogrammer som vi bruker i byggebransjen. Og for å forklare dette med GPU-akselerert datakraft, må jeg fortelle litt om NVIDIA. Fordi hvis du virkelig skal forstå NVIDIA-teknologi, så må du tilbake til 1999, som var der NVIDIA oppfant GPU-en. Dette var jo begynnelsen på dataspillrevolusjonen, som i dag verdens største sport, og på grunn av sine patenter har gitt NVIDIA et heseblesende R&D-budsjett som de har brukt på å videreutvikle teknologien sin. Så mens debatten om Moores law død pågikk i begynnelsen av dette tiåret, utviklet NVIDIA det neste steget i informasjonsteknologisk utvikling. Og i 2015 ga de oss GPU-akselerert datakraft, som NVIDIAs administrerende direktør, Jensen Huang, hevde på dette bildet, vil holde Moores law på rett spor, som i praksis betyr 1000 ganger vekst i datakraft over kommende 10-årsperiode. Snurrfilm. Skal vi se litt informasjonsfilm om NVIDIA her. Predicting the Earth's most severe weather. Ikke på skjermen. Vi prøver. Vi har god tid. Skal vi se? Det noe tull med data opplegget her? Hvis du går ut av fullskjerm i den presentasjonen, Anders. Den sånn. Vi fikk jo til dette veldig bra i går. Finally finding. Nå skal da NVIDIA fortelle om hvordan
GPU-akselerert datakraft kommer til å påvirke verden. Cure for cancer. Se der, ja. They're developing more meaningful interactions with technology. These are some of the world's next great challenges, and solving them will require exponential growth in computing power. But the gap between CPU performance and the performance that Moore's Law promises continues to widen. There was a need for a new, more powerful approach, GPU-accelerated computing. The NVIDIA Volta GPU architecture is the next giant leap forward in computing performance. It employs over 21 billion transistors paired with second-generation high-bandwidth memory. Volta introduces new tensor cores designed to dramatically accelerate deep learning, delivering 125 teraflops of performance in a single GPU. With next-generation NVIDIA NVLink for direct communication between GPUs, Volta is designed for strong scaling to achieve the highest application performance and ultimately save you money. It delivers breakthrough acceleration in over 500 HPC applications and all deep learning frameworks for both training and inference with TensorRT programmable inference acceleration. Volta powers the world's largest supercomputers. It is also being adopted by all leading cloud service providers and every major data center system manufacturer. This is the one unified computing architecture for HPC and AI, bringing solutions to the world's greatest challenges within reach. Learn more at nvidia.com/volta. Så, mye teknologisk entusiasme og kanskje noen vanskelige ord. Dette med HPC applications betyr jo rett og slett bare dataoperasjoner som krever høy ytelse, som for eksempel kryptovaluta, virtual reality, cloud computing og kunstig intelligens da, I form av deep learning som de snakket om der. Det jo nettopp GPU-akselerert datakraft som gjør alt dette mulig. Og grunnen til at I4 Technology GPU Accelerated Moore's Law is a Moore's Law the construction industry can get behind. Det veldig sant. Og jeg har også da lagt inn en utdanningsvideo om GPU-teknologi som de som har lyst kan se I ettertid. Kompetanseutvikling viktig, vet dere. Sånn, da kan vi snakke om en av de tingene som GPU-teknologi gjør mulig, nemlig kunstig intelligens. Og det jo mange misoppfatninger når det kommer til dette med kunstig intelligens. Noen mener at kunstig intelligens bare kan gjøre repetitive oppgaver, mens andre tror at kunstig intelligens så smart at den kan utvikle egne meninger. Begge tar feil, virkeligheten litt mer nyansert enn som så. Kunstig intelligens jo da datakraft som imiterer intelligens ved hjelp av algoritmer. Og en algoritme jo en beskrivelse av en serie operasjoner som skal utføres for å løse ett eller flere problemer. Og tidligere har jo kunstig intelligens vært begrenset til å bare kunne utføre en type oppgave, som for eksempel språkgjenkjenning. Og vi kaller jo det da for Artificial Narrow Intelligence, eller ANI, forkortet. Og Deep Blue, som slo verdensmester Garry Kasparov I sjakk på slutten av 90-tallet, jo nettopp en slik ANI. Et if-then-else statements 3, for å være eksakt. En enklere form for maskinlæring enn det vi har I dag. Siden underlagt maskinlæring har vi litt mer kompliserte former for imitasjon, som deep learning. Og vi har jo lenge teoretisk sett visst hvordan vi skal gjøre deep learning. Menneskehjernen jo overforenklet bygget opp av lag med nevroner, og dette kan vi imitere med parallelle lag med nettverk. Og det dette vi kaller for nevrale nettverk, eller neural nets, da, hvis dere har hørt om det. Problemet har jo vært at vi ikke har hatt en kraftig nok prosessor, eller driver eller motor da, for å drive dette. Og, men den fikk vi jo da I 2015 med nyutgivelsen av NVIDIAs Titan X, og gjorde at kunstig intelligens nå kan ha potensialet til å gjøre mye flere typer jobber enn bare repetitive og få en mer generell kunstig intelligens, eller AGI forkortet. Og Titan X har jo siden den gang utviklet seg til Volta, som dere nettopp så video om. Og AlphaGo, som sikkert noen har hørt om, slo jo verdensmesteren I verdens mest kompliserte brettspill Go I oktober I fjor. Det jo nettopp en slik deep learning AGI da.
Denne grafen her jo hentet fra Ray Kurzweil sin bok The Singularity is Near, og den viser forventet vekst I datakraft og baserer seg på Moore's Law og The Law of Accelerating Returns, som vi snakket om I sted, som fundamentene for digitaliseringsutvikling. Og I dag kan jo en datamaskin til $1,000 gjøre utregninger på cirka 10 opp I 13 kalkulasjoner per sekund. Men I 2023 vil en tilsvarende priset datamaskin kunne gjøre utregninger på 10 opphøyd I 16 kalkulasjoner per sekund. Sier kanskje ikke så fryktelig mye, men det nettopp den raten det audiovisuelle systemet til menneskehjernen opererer I. Dette betyr imidlertid ikke at datamaskinene nødvendigvis kommer til å være like smarte som mennesker innen 2023. Det betyr bare at datamaskinene kommer til å regne like raskt som menneskehjernen. Hvor smarte de kommer til å bli, kommer hovedsakelig an på utviklingen av disse deep learning-algoritmene. Kan også slenge på der at kunstig intelligens fungerer også bedre, desto mer data du mater den med, og desto mer mangfoldig den dataen desto bedre vil kunstig intelligensen prestere. Og dette jo nettopp en av de grunnene til at data omtales som den nye olje, at de nå har fått dette fantastiske analyseredskapet. Og Ray Kurzweil hevder jo at datamaskinene vil prestere på menneskehjernenivå I 2029. Og med dette mener han at kunstig intelligens kommer til å slå Turing-testen, som oppkalt etter den kjente matematikeren Alan Turing. Og I enkelheten går jo da Turing-testen ut på at et menneske, eller dommeren da, skal kommunisere med en datamaskin eller et annet menneske, og hvis den ikke klarer å avgjøre, så testen godkjent. Noe annet som oppkalt etter Alan Turing den neste generasjonen av GPU-er fra Nvidia, som kom faktisk I forgårs. Turing heter den. Volta rett og slett allerede erstattet. Så det det vi kaller for eksponentiell utvikling. Da. Så ønsker du å lære mer om kunstig intelligens, kan jeg anbefale å lese denne bloggen til Tim Urban, som jeg har lagt inn her. En veldig viktig artikkel. Men... Dette var kanskje litt komplisert. Kanskje vi skal dra tilbake til hverdagen og snakke om noe dere bruker alle mann alle, nemlig cloud computing. Og cloud computing jo nemlig deling av ressurser, ikke sant? Det jo data tilgjengelig hvor som helst, når som helst. Det den nye kostnadseffektive måten å levere programvaretjenester på. Det et pålitelig, skalerbart og kostnadseffektivt system for styring, lagring og behandling av data over internett. Og som vi så på videoen, så det på samme måte som at det Nvidia-hardware som driver alt av nevrale nettverk for deep learning, det også Nvidia-hardware som driver alle verdens ledende skytjenester. Og det jo tre leveringsmodeller for cloud computing, software, plattform og infrastruktur, as a service, hvor software da for sluttbrukeren. Det jo da en programvare som kjører på en uavhengig plattform, som for eksempel en nettleser eller et operativsystem, hvor da plattformen samt infrastrukturen håndteres av skytjenesteleverandøren. Microsoft Office 365 og Google sitt app-økosystem jo gode eksempler på dette da. Plattformen jo da for utvikleren. Den bestående av et programmeringsspråk, et operativsystem, en webserver og en database, som et miljø der utvikleren kan bygge, kompilere og kjøre sine programmer, mens infrastrukturen administreres av skytjenesteleverandøren. IaaS jo da den virtuelle infrastrukturen til skyen, og av de store skytjenesteleverandørene kjenner vi jo da Apple, Amazon, Alibaba, Baidu og Microsoft. Og alle disse bruker som sagt Nvidia sin GPU-akselerasjonsteknologi. Men vi kan ikke snakke om cloud computing uten å snakke om IoT. Internet of Things jo et nettverk av fysiske enheter som innebygd med elektronikk, programvare, sensorer og tilkobling som gjør det mulig for enhetene å snakke sammen. Dette skaper muligheter for en mer direkte integrasjon av den fysiske verden inn I datasystemer og gir oss en vesentlig mer innsikt enn det som var mulig før. Men det viktig å huske på, for hver tilkoblet IoT-dings åpnes imidlertid en dør som gjør systemet eller skytjenesten da, sårbart for hackere, noe som vil kreve bedre cybersikkerhet I tiden fremover. Og etter hvert som flere og flere ting blir tilkoblet som IoT, det jo forutsatt at det kommer til å nå nesten 80 milliarder tilkoblede enheter innen 2025,
Dette vil jo da generere massive datamengder og åpne dører for hackere. Men det finnes løsninger, og jeg kommer til dem. Men det jo nedgangen I sensorteknologipriser som gjør at vi nå kan ha IoT. Men kombiner fremskrittene med fremskrittene innenfor kunstig intelligens og robotteknologi økonomisk skalerbar. Og snart vil vi ha autonome biler og droner for transport og varelevering, samt androider og 3D-printing for alt av vareproduksjon. Og I fremtiden jeg overbevist om at transportindustrien, alt av vareproduksjonindustri og kanskje til og med byggebransjen vil være en del av robotics og IT-bransjen. På samme måte som helsevesenet vil bli en del av bioteknologi. Der skjer det også mye spennende, men nå skal vi ha det litt gøy og se på mange spennende verktøy som kommer til byggebransjen. Vi kan jo starte med å se på noen autonome kjøretøy. Her ser dere Komatsu som samarbeider med Nvidia for å produsere autonome anleggsmaskiner. Det samme gjør jo Volvo. Her ser dere to fabrikker, og det litt av grunnen til at jeg har tatt så mye med Nvidia. Ikke sant? De kommer til å bli en stor player I byggebransjen fremover. De dronene vi har sett nå har jo ikke vært roboter, de har ikke vært autonome, men dronefirma Skydio samarbeider også I midlertidig med Nvidia og har nå kommet med autonome droner. Perfekt for vanskelige sikkerhetskontroller og overvåking på byggeplass. Effibot jo da en rover som I likhet med Skydio-dronen kan programmeres til å følge etter byggearbeidere med det som måtte trengs da I dette tilfellet med av tunge gjenstander. Denne her kul, denne her kjempekul. Australske Hadrian X fra Fastbrick Robotics jo en mekanisk armrobot som påmontert førerhuset til en anleggsbil. Og den kan konstruere hele murbygninger, og den gjør dette ved at kontrollsystemet bruker CAD for å lage en 3D-modell som videre genererer materiallisten og forteller Hadrian X hva det som skal bygges. Og Hadrian X måler jo da bevegelse forårsaket av vind, vibrasjon og treghet, og motvirker disse I sanntid ved hjelp av avanserte algoritmer for å gi en stabil presisjon. Fastbrick Robotics har jo nylig inngått et samarbeid vi kjenner veldig godt, Caterpillar, så dette kan fort komme altså. Ganske interessant. Betongprinter jo også noe som veldig interessant I forhold til utformingen av nye bygninger. De kommer jo I flere former og varianter, og dette her jo det første 3D-printede huset I Skandinavia, som ligger I København. Og betongprintere vil jo altså da føre til hurtigere framdrift og drive prisene ned. Hvis vi går videre til et forskningsinstitutt I Schweiz, har vi noen flere eksempler på denne mekaniske mobile robotarmen. Her ser dere en som kan sette sammen trekonstruksjoner, en som kan legge murstein og en som kan binde armering. Skal du binde armering I litt større skala, jo Tyrot blitt prøvd ut I forbindelse med en brobygging I Pennsylvania I Amerika. Og fra Amerika kjenner vi jo også Boston Dynamics. De har jo noen spennende roboter. De ikke vil bli helt umulig å se på byggeplasser etter hvert. Spot Mini til høyre og Atlas til venstre ser dere her. Og Boston Dynamics sin CEO Mark Raybert. Gjør det jo klart I pressemeldingen dette bildet hentet fra at de nå nettopp ser på byggebransjen. Fra Danmark har vi jo Odico Formwork Robotics, også en mekanisk robotarm som bruker varm vaier for å skjære ut forskjellige innprogrammerte design ut av betong. Og den skal jo brukes I produksjonen av denne flotte barneskolen I Kina. Så ja, vi får mange kule, interessante designverktøy. Men vi må ikke glemme Norge. Vi har Enlink, som et norsk robotfirma etablert I 2012, som ønsker å revolusjonere byggebransjen, som de skriver på sine sider. Og deres første produkt denne flotte takdrillroboten, som kan være fin å ha I kampen mot HMS-mareritt gardintrappen. Ikke så mange entreprenører her I dag, semmelig. Men dette jo dagens roboter. Morgendagens roboter kan fort bli litt annerledes, siden ettersom autonom selvkjøringsteknologi og 3D-print
teknologi utvikler seg, skal vi jo bruke mange små roboter programmert som en organisme til å bygge konstruksjonene på Mars. Og etter hvert som denne teknologien blir billigere og mer skalerbar, det ikke umulig å tenke seg at dette vil bli brukt på, til å sette opp konstruksjoner her på moder jord også. Men det tror jeg en stund til. Uansett, mange spennende roboter, men vi får også andre verktøy. Siden ettersom GPU-teknologi blir bedre og bedre, blir også brillene vi bruker for virtuell og augmentert virkelighet også bedre. Disse klassifiseres som IoT-devices på samme måte som mobil og nettbrett, hvor VR da en interaktiv datagenerert prosess som finner sted i et simulert miljø, mens AR en interaktiv prosess som finner sted i den virkelige verden med augmenterte datagenererte elementer. Et annet navn for augmented reality jo mixed reality, eller MR, og fellesbetegnelsen for AR, VR og MR kaller for extended reality, eller XR. Og XR har jo mange bruksområder i byggebransjen, som for eksempel forberede og trene på arbeidsoppgaver, visninger, befaringer, kommunikasjon og samarbeid. Ikke sant? Montører kan bli assistert av konsulenter med spesialkunnskap. Og XR implementert i byggebransjen vil jo i seg selv gi en verdi å forbedre kvaliteten på nøyaktigheten på informasjonen. Og ved å implementere XR i et byggeprosjekt vil man simpelthen forstå sine og andres oppgaver bedre ved å gi mindre rom for feiltolkning. Og XR åpner jo da også for en ny prosjektrolle, ikke sant? Extended Reality Manager. Men XR har også et vanvittig potensiale for i utdanningssammenheng. Se for deg at du hadde lært alt av realfag gjennom simulerte virtuelle eksperimenter. Altså fagforståelsen ville jo ikke vært sammenlignbar. Tenk deg å lære statistikk gjennom å simulere krefter, påvirke forskjellige bjelker til bristepunktet. Altså lære nye materialer gjennom simulering av molekylsammensetning. Tenk deg å lære akustikk gjennom visualisering av lydbølgeabsorbasjon i materialer. Altså, fagforståelsen ville jo ikke vært sammenlignbar. Så universitetene burde begynne å oppgradere læringsmetodene sine og lage sånne VR-gamification-spill, som det kalles da. Og, men hvis de ikke prioriterer det, så vil jeg tro at det et marked å tjene penger på her. Men for at XR skal fungere uten problemer, mens tilknyttet skyen som IoT, må skytjenesten kunne håndtere store datamengder for at montør, eller operatør 4.0, da, som det nye begrepet for en augmentert håndverker, for at operatør 4.0 skal kunne jobbe effektivt uten at det lagger. Og dette kommer jeg da tilbake til helt på slutten. På bildet her ser dere Microsoft sine HoloLens Glasses, som kommer med andre generasjon nå første kvartal 2019. Og en som heter Øyvind Svarland i Veidekke jo nettopp ekspert på dette med extended reality. Her ser dere Dakri sine AR-briller i action, et spennende firma som satser på byggebransjen. Augmented reality ikke bare for briller, her ser dere Trimble sin Sight Vision, som et nyttig verktøy. Og mens vi inne på IoT, har jo det engelske firma Converge utviklet en sensor som gjør plaststøping av betong mye, mye mer oversiktlig. Det finnes også smarte kameraløsninger som gjør vaktfirma unødvendig. Og IoT kombinert med kunstig intelligens for å gjøre gamle bygg smarte nok til å kunne optimalisere inneklima. Her legger jeg inn pitchen til Smartplan som Sjur Usken hadde på Enova-konferansen tidligere i år. Sånn, da var tiden inne for å snakke om litt forskjellige kunstig intelligente programvarer som kommer til byggebransjen. Og først så har vi jo norske Spacemaker, som bruker kunstig intelligens for optimal plassering av bygningsmassen. Dette et flott verktøy som gir mulighetsstudiefasen mye enklere. Grasshopper og Dynamo vel ikke akkurat noe nytt, men dette flotte algoritmebaserte designverktøy som jeg tror vi kommer til å implementere mer og mer. Jeg har linket dette bildet til foredraget til Bill Allen i Evolve Labs, som snakker om fordelene ved å gå over fra statisk tegning til algoritmebasert design, samt hvordan dette kommer til å utvikle seg i sammenheng med kunstig intelligens. Og etter å ha sett den, så jo bare ta kontakt med Håvard Vasshaug, som driver for seg selv og ekspert på dette.
Neste på lista jo GenMap, som bruker kunstig intelligens til å autorute infrastruktur som elektrosanitær og ventilasjon. Jep, koordinering av infrastruktur løst. Gen står jo da for generativt design, som jeg nevnte I starten, og MAP står for mechanical, electrical og plumbing. Deretter har vi Alice, som bruker kunstig intelligens for å autogenerere framdriftsplan ut fra tid tilgjengelig ved å lære fra gamle prosjekter. Vi har også Pantera, som bruker kunstig intelligens for smarte anbud. Og til slutt har vi Doxel. Og I løpet av de 5 årene jeg har jobbet som prosjektleder på byggeresiden av byggebransjen, har jeg jo gått en god del befaringer. Og helt ærlig så jo det noe det går an å gå lei av. Så derfor jeg veldig glad for Doxel. Snurr film. Skal se om det går bedre denne gangen. Du har dra. Så bra. Så bra. Kult, ja. Altså, en av hovedgrunnene til at vi opplever så mye forsinkelser og budsjettbommer jo at vi ikke har nok synlighet inn I arbeidsproduktiviteten. Og dette her, dette gjør jo at man kan handle med en gang et problem oppstår. Så Doxel har jo altså et kjempe potensiale for byggebransjen. Her ser dere en lignende variant som AF bruker I Bispevika fra Scale Robotics, som et firma som også produserer betongprintere som vi så på I stad. Andre verktøy, exoskelett, ikke bare for scientologer som krangler med romvesener si, men kan også brukes til å hjelpe bygningsarbeidere med, til å gjøre tyngre og stabiliseringskrevende oppgaver. Det finnes flere typer firmaer som produserer slike til byggebransjen. Dette jo selvfølgelig svært lite med informasjonsteknologi å gjøre, men vil uansett være et nyttig verktøy. Pluss jeg hadde veldig lyst til å fortelle den Tom Cruise-vitsen. Jeg ikke spesielt fan av han. Så ja, mange spennende verktøy og teknologier. Så spørsmålet vil dette holde for å nå målene I digitalt veikart? Ja, mener jeg, og vel så det. Jeg mener at vi kan gjøre det bedre enn målene. Og det baserer jeg overordnet på at Construction 2025 kom jo I 2013. Mens I 2017 så kopierte vi målene, men I mellomtiden så skjedde det noe, ikke sant? Da fikk vi jo denne oppfinnelsen GPU-akselerert datakraft som gir oss alle disse verktøyene som vi skal implementere. Så ikke det gode nyheter? Vi ligger jo kjempegodt an. Men det betyr ikke at vi kan ligge på latsiden av den grunn. Det implementeringen som blir flaskehalsen her, ikke teknologisk utvikling. Men ja, uansett, mange spennende verktøy og teknologier som oppsummert kommer til å kreve høy datakapasitet og bedre cybersikkerhet. Vi trenger altså noe som kan integrere alle disse verktøyene og få de til å fungere I harmoni I ett system. Og jeg snakker jo da selvfølgelig om denne felles digitale plattformen for byggebransjen. Og hva skal senteret for dette systemet være? Hva skal liksom alt av data leveres til og kommuniseres med? Jo, det bygningens digitale tvilling, ikke sant? Ofte kjent som BIM. BIM som sikkert alle vet, digital 3D-modellering av bygg. Kjernen I en samarbeidsmodell mellom de forskjellige interessantene og bidragsyterne I prosjektet, hvor 4D inkluderer framdrift, 5D inkluderer kostnader, og vi har også noe som heter 6D, som inkluderer alle aspekter av forvaltning, drift og vedlikehold under hele byggets levetid. Og siden introduksjonen av BIM I Norge for 10 år siden, har vi jo opplevd denne deceptive growth-fasen, som vi snakket om I stad. Men nå, som alle de store skytjenesteleverandørene har adoptert NVIDIA sin GPU-akselererende datakraftteknologi, legger dette fundamentet for at byggebransjen, en nåværende tradisjonell bransje, kan gå inn i den disruptive fasen og raskt bli en avansert industri.
For at det skal fungere, trenger vi jo åpen BIM, så jeg legger jo ved her da forklaringsvideoen til Building Smart Norge. Sånn, men dette her ses jo I sammenheng med cloud computing, og jeg har limt inn en liten print screen av en artikkel jeg har publisert I dag på hjemmesiden min om problemene rundt implementering av cloud computing I byggebransjen. Dere kan godt gå inn på hjemmesiden og lese den senere. Men her prøver jeg meg uansett på en slags menneskeanalogi for den digitale tvillingen for å synliggjøre viktigheten av spesialtilpasset arkitektur for plattformen og infrastrukturen til skyen. Men bruker vi spesialtilpasset arkitektur? Nei, vi gjør ikke det. I byggebransjen I dag benytter de fleste firmaene seg av noe vi kaller for horisontale skytjenester, eller horizontal cloud computing. Som I praksis betyr at vi bruker programvareløsninger som støtter seg på plattformer som absolutt ikke optimalisert for byggebransjen, og håndterer mange andre slags skytjenester. Vi drar liksom ikke det fulle potensialet denne teknologien har å by på. Og disse løsningene, ja, det finnes drøssevis av dem, har ofte begrenset funksjonalitet og brukes som regel for det meste til å samhandle dokumenter. Men denne modellen vil by på problemer ettersom mer og mer IoT vil generere mer og mer data, og derfor trenger vi altså en bedre strukturert skyløsning som kan ivareta og dra bedre nytte av all den bransjekunnskapen vi alle sitter på. Og heldigvis har Procore, dagens naturlige valg, som har utviklet en egen plattform spesialdesignet for byggebransjen. Det bra. Procore-plattformen kjører imidlertid på Amazon sin infrastruktur, som ikke spesialdesignet for byggebransjen, samtidig som den håndterer alt annet av Amazon-trafikk. Og den har liksom ikke dette fulle, vertikale fokuset. Og ettersom vi tilkobler mer og mer IoT, som vil generere mer og mer data, som fører til flere og flere cybertrusler, jeg usikker på hvor lenge Procore sin løsning kommer til å holde. Jeg tror at byggeprosessen vil kunne fungere mye bedre hvis vi hadde hatt en slags skreddersydd skytjenesteteknologi for hele bransjen vår. Og dette et konsept som kalles for vertikale skytjenester, eller vertical cloud computing, som overforenklet betyr at vi flytter noen av funksjonene fra software-nivået I skyen og lager systemet for dem I plattform- og infrastrukturnivåene. Slik at BIM-modellen, eller den digitale tvillingen, da, automatisk og sømløst kan hente ut og implementere informasjonen I modellen. Og eksempler på dette kan for eksempel være ID-system, som for eksempel kan inneholde grøntkort, førekort, LinkedIn-profil, sertifikater. Vi kan også få på plass industristandarder, slik at bygget automatisk kan kontrolleres mot eurokoder og tekniske standarder. Vi kan få på plass et produktkatalogsystem, en database leverandører kan tilby produktene sine I, som kan plasseres direkte inn I BIM-modellen. Vi kan også få på plass et anskaffelsessystem. Vi kan implementere BEAST, altså byggebransjens elektroniske affærstandard, som har blitt nevnt mer og mer I byggeindustrien I det siste. Vi kan implementere alt av reguleringskart, få full kontroll på timer. Noen her som bruker Efera Insight for IoT? Nei, det ikke noen entreprenører her, ikke sant? Men tenk om vi flytter dem ned fra app-verden til et system som kan integreres direkte inn I BIM-modellen. Det mye som mulig, som vil gjort ting mye, mye enklere for oss. Dette her Microsoft Surface Hub 2, giganttabletten som kommer til neste år. Så entreprenører og byggherreorganisasjoner, se for dere at vi legger sammen disse som det gjort på det bildet her, og lager et slags kontrollrom, hvor dere har full kontroll på alle prosjektene deres in real time. Dette noe Tom Wolf, CEO-en til RIB Software Group, har sett for seg. Linker dette bildet her med en viktig video. Og RIB har jo da med sin ledende 5D BIM-programvare, i2, inngått et samarbeid med nettopp Microsoft, som tar med seg sin ledende skyteknologi, Azure, og skal mikse dette sammen til å bli den første vertikale skyen spesialdesignet for byggebransjen. Så da tror jeg rett og slett jeg bare skal sette meg tilbake I en 6-7 minutter, før vi til slutt skal gå gjennom 4 konklusjoner. Snurr M2-film. The Internet of Things links up everything. It involves communication between devices, machines, and people.
enabling insights never available before. With data as the communication language and networks the communication channel, IoT is becoming unstoppable, and a connected world is becoming the next generation of living in our world. The IoT generates unprecedented amounts of data, putting a huge strain on the in-house hardware infrastructure. Cloud, as the new frontier of the delivery of software services, provides a pathway for big data generated from IoT. It is rapidly overtaking the traditional in-house system as a reliable, scalable, and cost-effective IT solution that reduces upfront cost on hardware investment and maintenance cost. Horizontal Cloud focuses on providing IT services and data solution for the mass market business, bringing tremendous data volume from desktop into the cloud, and is now influencing our daily life. However, horizontal clouds do not have deep industry knowledge, hence cloud technology needs vertical focus and requires actualization of the accumulated industry know-how to provide the best solution for this special giant industry. While other industries had a profound increase of productivity through IT solutions, the same revolution never took place in the building and construction industry. The construction industry suffers from a serious lack of productivity. Communication silos persist, departments remain separate, and systems don't work together. As a result, productivity has not improved for 30 years, and its output is much lower than other industries. With trends of technology speeding up to transform all industries, the building and construction industry will need to increase yearly IT spending by up to $400 billion to transform into an advanced industry. Who will bring the expertise and platform needed to undergo this transformation for this new vertical market? Microsoft is the largest global personal computer operating system provider. Microsoft's the Art Cloud Computing Platform, Azure, through its global network of data centers, is dominating the cloud market. RIB has been the pioneer in construction innovation. Today, RIB is the world's leading 5D BIM big data enterprise solution provider for the building and construction industry. Through powerful alliance, now the cloud giant and 5D BIM leader are developing M2 Cloud, the world's first vertical cloud platform for the building and construction industry. Combining the strengths of technology and market penetration of the two visionaries in the construction industry, M2 Cloud will become the number one vertically specific cloud solution in the world. The first of its kind, M2 Vertical Cloud offers next generation integrated cloud solution and services to significantly cut the IT costs and speed up digital transformation journey of the building and construction industry. With the i2 4.0 cloud-based technology, enterprise can simulate all projects virtually before it is built physically. Creative designs are visualized in the 5D model, with time and cost information real-time estimated and controlled in the virtual process. Then the optimized 5D BIM project model guides the physical construction process in real-time. The end-to-end process powers cost and time savings up to 30% benefit. M2 Cloud opens up new possibilities that allows new software architecture and ideas to be implemented in the system, which will provide software as a service for enterprise end users. Platform as a service and infrastructure as service for managed service provider as a completed cloud loop type industrial ecosystem for building and construction industry. From virtual reality 3D BIM model design and artificial intelligent AI cost and time estimation. From mixed reality on-site project management to smart supply chain management and to all project life cycle management, all become one collaborative ecosystem on the M2 Cloud platform. Massive data will merge into one central data center for smart analytics, supporting the M2 Cloud users to link up all valuable project and enterprise data to optimize the entire process. M2 enables intelligent network connectivity in projects. After an entire project being designed and planned in i2 4.0 as the data backbone,
M2 will provide the most reliable and secure data for the end users. Data will be analyzed within the single source truth, bringing efficiency, safety, and innovation to fast-growing urban environments. The global M2 campuses in the US, China, and EU will serve as the experience center for vertical industry data analysis, as well as industry further technology research and development base. M2 Campus is the innovation hub of M2 Cloud for the development of new generations of technology to further empower the industry. M2 Campus also serves as an integrated incubator campus, providing industrial solution for startups. Thus, new business models will be created and added to the industry value chain to speed up the entire industry. Then the highest level of artificial intelligence based on the deep knowledge, which is generated from the vertical industry's massive big data, will be born from this vertical cloud. The M2 community will then be the cradle of artificial intelligence engineer, a vertical AI that will support the industry to move into the next generation of innovation, collaboration, and revolution. M2 Cloud, with its cutting-edge technologies, industry resource and expertise, enables maximum productivity and will lead the building and construction industry technologies iTransformation through the fastest and simplest path. Running together, cloud for all. Ja, fremtiden er ganske rått, spør meg. M2 jo ikke ferdig enda. Det et komplisert stykke teknologi som skal på plass her. Men det dette vi trenger. Det dette jeg tror vi trenger som felles digital plattform i Norge. Og vi har jo fått, og vi kommer til å få, en rekke roboter og IoT-verktøy som kan brukes til å bygge bedre, raskere og mer energieffektivt. Og for å utnytte potensialet til disse verktøyene, må vi kommunisere informasjon effektivt. Og til dette har vi fått et fantastisk verktøy, kunstig intelligens. Og for å på best mulig måte utnytte potensialet til kunstig intelligens, gjennom spesialtilpasset skyteknologi. Og den beste tilgjengelige skyteknologien vil sannsynligvis bli M2. Microsoft-musklene, kombinert med visjonsgjennomføringsevnene til Tom Wolfe, vil sørge for dette, etter min mening. Jeg kommuniserer litt med I2 nede i Danmark, så jeg skal prøve å holde folk oppdatert på hva som skjer dette. Vi skal ha verdenskonferanse i november. Neste konklusjon. Jeg tror dette at dette med oppdeling av prosjektering i faser vil bli unødvendig. Fordi teknologiske verktøy implementert i for eksempel M2 da, gjør det så effektivt at dette til slutt vil bli irrasjonelt. Og dette vil jo da videre gjøre det naturlig å gi entreprenører mindre prosjekteringsansvar, mens arkitekter vil få mer prosjekteringsansvar. Og dette gir jo da muligheter for at arkitekter kan få mer innflytelse, fordi fasene de faller av i vil falle bort. Denne her fra en presentasjon Arlab hadde på Computer World event i våres. Men at de faller bort da, fordi en mer intuitiv programvare vil kunne gjøre kompliserte oppgaver som for eksempel koordinering av infrastruktur, plassering av bygningsmassen og offentlig søkeprosess om til et tastetrykk. Prosjektering vil etter hvert bli så oversiktlig at uforutsette endringer vil gå mot null, og entreprisene endelig kan begynne å handle om felles verdiskaping kontra å krangle om prosjektmarginene. Dette vil jo ved siden av alle disse visualiseringsteknologiene bidra til å gi byggherre enda mer innsyn, slik at det kan tas kontroll over og fokuseres på prosjektenes verdimål. Disse teknologiene vil jo også naturligvis gjøre verdiskapingsstrategier som Lean og Bream mye mer oversiktelig og gjennomførbart. Neste konklusjon. Ingeniører. Det noe kunstig intelligens god på, så det jo matte. Så kommer kunstig intelligens til å kutte ingeniørjobber? Definitivt. Men går det an å beskytte seg mot dette? Ja. En god ingeniør som kan ta i bruk disse kunstig intelligente verktøyene vil etterspørres. Vi skal som sagt bygge nye konsepter, og dette her litt av nøkkelen. Du som ingeniør med AI-kompetanse vil være en kjemperessurs for å få til dette.
En annen ting ingeniørene burde begynne å se på nye materialer. Har ikke hatt tid til å se noe på dette I dag, men her finnes det også veldig mye snadder. Hjemmelekser til ingeniører, altså. Siste konklusjon. Jo, det jo dette med at vi får flere og flere verktøy. Ikke sant? Dette her jo bare begynnelsen. Det jo det denne fasen av teknologisk eksponentiell vekst handler om. Vi lever jo I en så kul tid da, dere. Programvare og kunstig intelligens kommer bare til å bli bedre og bedre. Robotics kommer bare til å bli bedre og bedre. Og den viktigste roboten jo kanskje denne mobile, mekaniske robotarmen som jeg har dratt fram noen eksempler av I dag. Og det jo ikke vanskelig å se for seg at ettersom 3D-print-teknologi, som I deceptive-fasen I dag, som spådd til å gå disruptive rundt 2021-2022, vil kombineres med denne mekaniske byggerobotarmen for å få bedre og bedre byggeroboter. Mye handler egentlig om utviklingen av den mekaniske armen. Vi bruker en relativt enkel versjon av denne I byggebransjen I dag, heisekrana. Og den mekaniske armen har jo vært brukt lenge I automasjon I fabrikker, men disse har jo ikke hatt intelligens og sensorer. Utviklingen av mobilitet kombinert med utviklingen av 3D-printing kombinert med utviklingen av kunstig intelligens, vil gjøre at vi vil få flere og bedre byggeroboter som kanskje da ser ut som en arm og kjører rundt og bygger for oss. Mange tenker kanskje at dette også vil kutte jobber. Ja, men hvorfor ikke kompensere med å bygge mer og vakrere? Altså, teknologien vil jo redusere for antall bidragsytere, behovet for antall bidragsytere per prosjekt, som igjen vil gjøre prosjektene billigere. Så la oss heller få I gang flere prosjekter av dere, men la oss slutte å bygge slike skobokser. Det ikke noe fint, og vakrere bygninger kan faktisk føre til å drive prisene ned. Hvis dere ikke tror meg, se den videoen her. Så la oss bygge smartere, grønnere og vakrere på en mer effektiv måte. Sånn, da var vi gjennom da. Så da må jeg få lov til å pitche I4 I ett minutt, hvis det ok. Det jeg ønsker å gjøre jo å samarbeide med eiendomsutviklere og entreprenører for å få implementert M2 som digital plattform I Norge. Og lage nye prosedyrer for digital prosjektgjennomføring. Men M2 ikke ferdig enda, ikke sant? Så før jeg gjør det, har jeg veldig lyst til å finne en samarbeidspartner I en eiendomsutvikler som ønsker å få digitalisert opp eiendomsporteføljen sin. Og med det mener jeg jo da å lage digitale tvillinger med 3D-laserskanning, IoT-sensorer og kunstig intelligens. Og når M2 ferdig, eventuelt integrere tvillingene der. Ved siden av dette skal jeg forhåpentligvis holde en del foredrag og kanskje litt rådgivning. Hyggelig hvis noen har lyst til å boke meg. Takk for meg.